Hei, og velkommen til denne filmen om kunst for hemmen. Akkurat nå står jeg nesten midt I nærmeste Jotunhaugen, I hvert fall hvis jeg skal tolke det kunstneren Anders Roas Stueland sier om denne steinen. Han har nemlig tatt denne steinen her med seg ned fra Jotunheimen, så kom han hjem til verkstedet sitt og laget en nøyaktig kopi av denne I bronse, som han tok med opp I Jotunheimen igjen. Og det ikke verst. Og hvis vi tar på oss 7-milsstøvlene, så kan vi jo også komme oss bare tvers om utgangen, så vi plutselig I Dovre. Og det kan jo også være et fint sted å se på stein. Og det da her, I fjellheimen, at vi nå beveger oss fra den ene store fjellområdet til det andre. Nå det faktisk sånn. Hvis vi bare krysser korridoren her, da kommer vi rett ut til Dovrefjellet. Her, en ekte stein, rett fra Dovre. Så dette her altså begynnelsen på kunst på remmen. Ja, men hei, og velkommen til et av disse mange atriene her ved Høgskolen I Østfold. Alle sammen utsmykket med kunst fra Statens utsmykkingsfond, og jeg tenkte kanskje du kunne bli med opp, så kan vi ta en titt på hva som her. Her kan dere se på kunst der. Stort tre og en benk med en deilig pute på. Alt dette opp med en sånn fin gresskolle. Men du må ikke la deg lure, for dette treet her like grønt både sommer som vinter. Og disse eplene, de ikke ekte. Selv om du prøver å bite dem, så får du ikke noe ut av dem da, vet du. Og på denne brune stammen står dette treet så støtt og fint. Og her en deilig og blå pute. Kan du legge hodet ned da, vet du, etter en lang og hard arbeidsdag. Kunstneren bak dette verket, han heter Fredrik Radum. Og verket, det heter Mot det store, vennlige blå. Og dette verket det ble laget som en installasjon I 2005. Og spør du meg, så kanskje dette et av de fineste verkene her I atriene ved Høgskolen I Østfold. Ja, ja, flink gutt. Ja, velkommen til dette andre atri her ved Høgskolen da. Her så ser dere kunstverket til Petter Hepse. Dette heter Dogscape, også fra 2005. Og som dere ser, så det hund som stikker rett ut av veggen. Det det ikke ofte man ser. Og derfor, det derfor det kalles kunst. Ja, flinke bisken. Ja, flinke bisken. Ja, sånn ja. Orakel 3 og Jone Kvie fått mye kritikk. Noen for, noen imot, noen synes pen, andre synes ikke. Ja, ja. Dette kunstverket her, det heter Et annet sted, og laget en som heter Sigbjørn Dyrøy, også fra 2005. Vi I et av atriene I D-blokka, hvor IT-avdelingen holder ting. Og som dere ser, så det en ekte vei dette her, med både lyktestolper og kumlokk og det meste annet. Heldigvis da, så jeg alene på veien. Hvis ikke hadde jeg ikke kunnet kjøre på både høyre og venstre side. Singing, we will.